Larsson, men ser at Northug er der. Og Northug bare venter, men Morten Jogov er på baksynet. Se opp for russeren. Man må være topp. Ja, det blir noen meter, blir det det oppe på toppen. Man må være topp to inn i den kjøringen som kommer nå. Petter må kontakt. Ja, det er Northug. Det kommer til å bli avgjort inne på oppløpet. Russland er fortsatt med vel, selv om det er 6-7 meter. Ja, jeg er litt halvredd Sverige enda, men Petter skal vel ha det her. Det er et lynrast oppløp. Og Stjokov klarer ikke å tette luka nedover. Ja, det står mellom Norge og Sverige nå. Da blir det Norge. Dette er lett match. Over kuren her med Halvarsson. Nå, Petter. Nå gjelder det. Nå skal vi få se skikunstneren i fri utfoldelse. Nå må råskapen fram mot Sverige og Kalle Halvarsson. Nå går han fram, Northug. Og smeller til. Men det er hjem. Men han er raskest i hjem. Han kommer til å ta det til Petter Northug. Han tar dette for Norge. Han er ankermannen over alle ankermenn. Og Norge, de holder på gullrekka i VM-stafetter. Det var ingen sjans for Sverige. Han var rett og slett suveren til slutt. Han lekte med dem igjen. Vi har verdens beste ankermann i Petter Northug. Svensken Kalle Halvarsson gjorde alt rett. Han prøvde å stikke siste bakken, men det holdt ikke. Og så blir det tredjeplass til Russland. Fjerde til Italia. Og det blir femteplass på Finland. Og Heikkinen. Og Teichmann var lenge med for Tyskland, men en rotet etappe med fall og stavbrekk, og det ene med det andre. Man kan aldri være helt sikker, men det virket som han hadde full kontroll hele veien. Northug, han svarte så bra oppe i den siste bakken. Så økte sjansen. Ja, han kjørte bare seg selv i senk, Kalle. Men han kjørte jo Sverige til sølv, og det er kanskje brukbar utdeling tross alt. Ja, så det lykkes jo for så vidt. Det har vært skummelt om Stjøga også, og det har vært helt i ryggen på toppen. Ja, det var jo eneste sjansen for svensken tross alt å prøve å gå mot toppen der. Ja, for å slå Petter Northug i spurt, det er fortsatt helt umulig. Ja, vi vunnet VM-stafetten i 2001, 2003, 2005, 2007, 2009, 2011 og nå i 2013. Det er en fantastisk gullrekke av det norske laget. Ja, Norge forventer gull på herrestafetten, og de leverer nok en gang på bestilling. Det er bra. Stor fart over kuren er Petter, og her er han allerede i mye større fart enn svensken. Nei, han stivner der, og misser også teknisk Halvarsson, og da... Han er stiv etter rykket sitt i bakken, rett og slett. Ja, han pinner stiv over toppen, og da er det kjørt. Petter henter seg mye, mye bedre inn igjen etter en liten utforkjøring. Men Ostjogov holder unna her, og sikrer russisk bronsje da, og snyter hjemmenasjonen for medalje her. Det var greit, han hadde så mange meter på slutten her. Det var et mykt oppløp. Sendingen fra VM Langrenn sponses av Coop, advokat- og boligkjøpeforsikringsselskapet Help, Norsk Tipping og Subaru. Ja, det var litt av en siste etappe. Noe lignende har vi ikke sett. Det var litt av en stafett egentlig, hele veien. Det var veldig spesielt i dag. Lite skiller da i feltet på de to klassiske etappene. Var en ulempe å gå først, sånn som føreforholdene var i dag. Da går Northug også opp i 9 VM-gull. Det samme som Bjørn Dæhlie. Da har han 11 mesterskapsgull totalt. Det samme som Thomas Salsgaard, så han er oppe hos deg nå, Thomas. Ja, jeg kommer ikke til å få noe for det da, så det ser mørkt ut. Ja, kan legge deg hardtrening. Jeg skal jo til grønlandske mesterskapet, kan få en medalje der, kanskje da, i hvert fall. Ja, nå har Northug også en mesterskapsmedalje, mer enn det, så han stiger på disse listene. Her Northug, og han har fortsatt 5 mila igjen, og det ser ut som han er i form. Ja, det var trist. Fikk god hjelp her i dag da, Tord Asle Gjerdalen, som leverte en solid første etappe. Eldar Rønning med litt usikker form, kommer godt igjennom den andre, og Sjur Røthe har full kontroll på tredje, og så har vi jo Petter Northug som ankermann, og da er saken biff. Det har gått 3 VM-stafetter her i Val di Fiemme gjennom tidene, og Norge vant både i 91, i 2003 og i 2013. Vi er ubeseiret i stafettsammenheng på herresiden her i Val di Fiemme.
Rønning har jo gått på alle stafettlagene siden 07 sammen med Northug og tar sin fjerde strake titel da, Ella Rønning, mens Sju Røthe, han er nykommer på laget, tar sitt første VM-gull. Det er jo stort for Sju, som vi her ser sammen med trener Nystad. Gratuleres av Guri Hetland, treneren til Schweiz. Det blir sjetteplass på